I just admired your equipment. Ja, hvem skal være førstemann til å teleportere oss til Horizon nå? Klar, ferdig, gå! Svensen vant! Svensen vant! God damn it! Velkommen, folkens, til en ny episode av Final Fantasy 14 Realm Reborn Heavensward. Hallo. Og i dag Hallo. Står vi utenfor det vi tror er Titan sin greie. Titan sin greie? Titan. Det virker men, sånn. Men det er en ting vi må address her. Ja, det er mange ting. Hva skjedde med navnet ditt? Ja, jeg har fått en navnebytte. Ja. Jeg følte at Colonel Meow ble jo på en måte veldig knyttet til denne agron som jeg nå fikk. Til denne katteskikkelsen, og det er jo på en måte hyggelig det, men jeg har to sånne jævla fantasia-potions. Ja. Og så føler jeg at hvis jeg på en måte bytter race, så blir det veldig rart å hete noe med Meow. Ja, skal du bytte race? Jeg vet ikke, kanskje. Åh. Så det er en... Det er en mer nøytral navnsetting for ikke å være knyttet eller bundet til min race. Altså, jeg føler det foregår mye plastiske operasjoner i Knights of Bilba, altså. Ja. Men hei, det, altså det ville Bilba vært stolt av. Ja, det er jo litt in the spirit of Bilba å operere seg litt. Så det er for så vidt. Okay, så nå er det altså Temmi som gjelder. Temmi. Veldig søtt. Det er veldig fint kombinert med hoi. Ja. Temmi hoi. Interacting! Ok, interactive. Jeg fikk ikke lov å interagere. Jo, vent da. Nå da, du må bare stå der. Oi, ja, sånn er det. Blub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 l
tafsa på Titan. In its present state, this etherite signal will not be strong enough for our purposes. I may, however, be able to use my own energies to amplify it. Alas, the task will monopolize my attention for the duration. Da vil vi slåss, da. Så en annen måte å si, jeg vil være opptatt. Ja. It seems you will have to proceed without me. Person, I must remain here and supplement this beacon's power, lest you be denied your only path of escape. Åh, veldig personlig. Liker å bruke fremmedord. Ja. Fear not, I will summon the Maelstrom Force Station nearby to protect us. Yeah! With effort, it is possible that I may be able to stabilize the Aetherite signal and thereby join you, albeit belatedly. Until such time as I do, you will be on your own. Ok, så du skal komme akkurat tidsnok rett før jeg lever. Ja, til å på en måte claim the honor. I'll get to see if I am worth my salt! Alt handler om deg. Jeg er mye pepper, man, ja. Åh, hva skjer? Er det salt? Glitterer. Klokkbånd. En kjemperupi. Ja. I have located another beacon, one far below the mountain. I can only speculate as to what you will find there, so stint not in your preparation. Stint altså, not? Altså, du får jo ikke klemt flere fremmedord inn i de der... Nei, det er... Nå skal vi inn i navvern! Inn i navvern! Æsj! Jeg vil ikke dette her, jeg husker det. Her er det mye groms. Jeg aner ingenting om tactics, så dette får vi bare finne ut. Ja, men dette er kult. Hvordan ser dere den så fort? Han var bildet han sånn, på sånn den bildet. Oi, se her, er det varmt. Se, en overbord. Ah ja, en invadør fra oppe. Han bruker internetten mot oss. Pepsi, Pepsi. Han har tokket på Titan sitt hellige... hjem. Brødre og søstre, ikke frykt han altså. Hans skjebne skal være bestemt av herren av Knagg. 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 Hør meg, overboer. Du og din bror, ja, skal bli holdt til straff for å knekke vår kovenant, som også er et band. Du skal møte dommen. Å, herregud. Å, store far, pappa Knagg. Pappa Knagg. Å, store far, pappa Knagg. Titan, vi påkaller deg. Titan, vi påkaller deg. Ja. Liker de værordene de har? Ja. Hvor er det sånn? Ja,
Her da. Her kommer den. Det ser ut som Pappaknag, ja. Dun, dun, dun. Oi, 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 oi. Er det Titan? Skjøt ut. Oi, se her da. Oi, se på han. Her, svær bæs. Overboer, er du død? Ah, but I am not first to suffer thy defiance. Thou didst bring Ifrit low. Godless Ulfdweller, the myriad... Oh, herregud. The myriad heresies shall not go unpunished. Upon thee shall I wreak a terrible vengeance. Nå holder jeg den der tankebobla over tissen på den, så det ser ut som tissen snakker. Ja. Ok, eat something. Oh shit, okay, here we go. La meg bøffe. Skal vi se. Critically traded, det hørtes bra ut. Critter? Ja, men crumpet. Tok en egg og bacon. Ja, crumpet her også. Ok. Hello, Titan. Level spørsmålstegn. Ja. Are your crackers ready? Shall we? Ja, vi får bare finne ut hva han gjør. Ja. For Bulliba! For glory! For okay. Bulliba! Bulliba! Du gjør en ting. Sons of man, murderers of my children. Uff da. Oi, slår da. Han gjør det. Oi, der, hvorfor får jeg ikke gjøre noe? Se, sånn. Jeg har byttet opp. Kom igjen, din fe faen. Nå må du faen meg følge med. Ok. Oi, oi, oi. Oi, oi, hvor er han nå? Her er han opprøyt for å være syk. Oi. Hvor lander han da? Oi! Ev. Den var vond. Det var den. Ok. Thank you. Ok. Hvorfor får jeg ikke lov å slå? Så er det. Holy shit. Der. Sånn. Ok. Se på meg, din dustekuk. Dystekuk! Oi! Ja, ja, men han har jo halvt liv, da. Jo! Ja, dinner break whenever you're ready. Nei, ikke på oss! Oi! Å, din dystefe, ikke hyl på meg! Å nei, å nei, å nei! Er det lenger unna? Er det nærmere cirka? Ja, jeg tror bare vi får mindre plass å gjøre det på, så ikke stå liksom helt ytterst der. Ok. Ok. Åja, er det det som det virker i hvert fall som at jeg tok mindre liv når jeg var lenger unna den. Hvorfor får jeg ikke lov? Hvorfor står det invalid target? Nei, jeg får ikke. Titan's heart? Åja. Jaså. Nå har jeg noe på meg. Hva er dette nå? Oi! Oi! Enable... Ja, slå på greia mi! Å nei! Er det en sånn her kraft på meg? Nei! Var det sånn? Nei! Oh shit. Oh no! I'm so dead. You died. Jeg datt ut av plattformen, så ikke stå for langt unna. Ja, ok. Og jeg får ikke... På det ting. Jeg tror ikke jeg kommer tilbake. Jeg sliter med å få target han, jeg vet ikke hvorfor. Jeg kommer ikke tilbake. Oh nei. You're without me. Shit. Ja, det kan hende vi klarer det. But I'm so dead. Yeah! To the dungeons! Det var egentlig veldig, veldig kjipt for meg. Ja. På mitt perspektiv. Jeg tror du får flere sjanser når vi får sånne... Oi, jeg bare trykket meg videre. Ja, gjorde jeg også. Guden er bæsj! Største fav og titan har dette. Det er en ny krystall. Men finnes du credit for det, Charlotte? Jeg vet ikke. Jo, tror det. Ja, hvis du får cuts inn nå, så har du vel fått det. Jeg får i hvert fall cuts inn. Ja, da må det være greit. Da har du fått credit. Ok. Orange Rupert er mye penger. Ja, ikke brukt alt på en plass. Nei. Mangler vi bare fire? Wow. Ja, fire. Det må jo skje noe spennende når vi har fått alle. Da kommer Bahamut, vet du. Ja. Da kommer The Sage of Wisdom. The Sage of Wisdom. Altså, disse forbrytelsene til disse overdvellene skal farle meg aldri bli tilgitt, altså. Aldri bli glemt. Nei, aldri, altså. Altså. Det var deres nek som brøt pakten, altså. Vi har bare utgjort oss selv i selvforsvar på våre land. Og så kommer dere også, altså, det teite. Så ikke vær så aggressive, da. Åja... Det er de her igjen, da. Ja.
Now, these are the readings one would expect of an icon. I have seen enough. We proceed as planned. Are you sure that is wise, my lord? Your curiosity is untested and unproven. We do not yet know its true capabilities. The trust in mine, Riathan. My curiosity, as you so eloquently put it, would have bested Titan in the blink of an eye. Actually, it's Riathan. Why, if there's truth to be legend, it could deadly subjugate the whole Eorzea, given but a little while longer. Is that not so? Kristina. It is. No greater single power has ever been conceived, much less realized. What you say may well be true, but while such devices may win battles, I do not believe they will serve to change the course of this war. Oh, but they will. Have a little faith, my friend. I cannot endorse this course of action. I'm huge. Did you notice? I got the heat weapons. Fool. And now she has a fourth. Fascinating. Carry on, Crystal Bearer. Far though you have come, your work is far from done. There are a lot more fetch quests for you. More opportunities to be the guy. Yeah. Not remain to mark his passing. Well, the are nothing if not elusive. It is of little wonder that they should cast advanced teleportation magics at will. Them that Asians? They would choose to consort with the Empire. What common goal could they possibly share? The Asian Empire. Yeah. The Asians. Stemmer det, det var, stemmer det. Hallo. Hallo. Hello. I feared I might arrive too late, but I see you had the matter well in hand. No thanks to you. Mm. Ja, ja, da tok vi Titan, det var ikke så... Nei, det gikk jo greit det. Ja, første forsøk. Nei, det gikk ikke greit. Åh. Du får en sjanse til. Det er revansj neste gang. Det er sikkert level 50. Ja. Klapp, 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 klapp. Yeah! Du drepte en gud. Hurra! No problem. Hurra! Excited! Nå ringer Milf. Åh. Hei, Milf. Bullabar, this is Milf Ilya. Ustula has informed me of your success. You have won a great victory for the people of Eorzea, one that shall not be forgotten. And what is more, both you and Ustula emerged from Ugamurgh unscathed. Why, Tatal and the others seemed as glad as they did of Titan's fall. You can look forward to a hero's welcome. We'll be awaiting you to return at the Waking Sands. There is much to discuss. Skal vi dyre? Det er masse kjæring. Hver gang! Nå skulle vi helt hit for så å bli sendt videre dit. Jeg blir så lei! Ja! Og se på lansen hennes, jeg vil ha den. I just admired your equipment. Ja, hvem skal være førstemann til å teleportere oss til Horizon nå? Klar, ferdig, gå! Ta han! Svensen vant! Svensen vant! Goddammit! Jeg liker Dungeons bedre enn den Titan-driten, ass. Ja, Titan. Ikke bare så salty, jeg kommer til å være salty på den Titan forever. Titan! Titan! Titan, Warlock. Den Titan-Titan. Ja! Tite-Titan. Det skal episoden min hete. Tite-Titan. Åh, oi! Shit, her har det skjedd ting! Hæ? What? Oi, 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 jeg bare venter her til dere kommer der inne. That's the cliffhanger of the century. Oi. Cliffhanger! What has happened inside the Waking Sands? Ja? Everybody's dead. Ja, det er hele bygningen, liksom. Sparker opp døra, så hører vi Flau i sin datter. Åh! Oi! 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 Jeg kødda! Jeg bare kødda, oh my god! Ja, jeg trodde du hadde kommet inn, så jeg var litt sånn, yep, that's it! No, no, no! Oh my god! Oh my god! Hvor er Tataru? Oh nei, Tataru! Hvor er Tataru? Tataru! Don't you dare leave me, Tataru! Oh my god! Oh my god! Nå er det nok, sier jeg! Oh shit! What happened? Jesus, hva skjedde? Entrance to the solar. Who has gone cricket? Hva skjedde med min hero's welcome? Å nei! Å nei! Noraxia!
This one is glad. Walking one is safe. Nei! No! She's dead. No. Oh, er det mind? Showing a vision. Sånn Asari mind trick. Ja. Hvem er det som er garantert? Han der røde uden og... Ja, det er rett før... Ja. Ja. Så det her skjedde rett etter samtalen. Aha. Alt var trivelig i Mumidalen helt til. Ja. Bare en dag til pensjon. Ja. Louis Wah, do you see? Your light shines brightly in this one. And in time, it will illuminate the realm once more. Åh! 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 Åh, nei. Oi, bare datt. Han bare datt han første. Oi. Åh, det er han der så ekle. Oi, det er hun. Åh, det er hun. Åh. Tok hun alle de alene? What? Okay, det var noe ganske badass åpen. Det var noe. Jeg synes fortsatt vi er flinkere voice actors. Tataru! Det er liksom, det er lov å være dramatisk med innlevelse. Ja. Men ja, i stedet for å I shall show no mercy. Sånn at du leser opp fra et papir. Søren klype, nå blir det ja. Drept. Stay out of sight. I would leave a message with you. De viktige overlever. I surrender myself on the condition you spare the innocents. Conditions? There speaks the supreme sire. I'll grant you have courage, but you would be better served by armor. Oi! Search all you will. The one you seek is not here. So it would seem. Leppene hennes beveger seg ikke engang når du snakker. Nei. Nei. Tror det en maske. And yet you knew to look here. But how? Traitor? Er det noen som har tystet på oss? Nå, hvem er det? No. Håper ikke no. Er Tataru. No. Det er ikke Tataru. No! Åh, nei! Åh! Nei! Takk, oi. Åh, du er så søt, da! Conditions of surrender. Denied. You motherfudger. Seize it once! Tataru! Tataru lever i hvert fall, men... Tataru! Vi må redde Tataru! Save Tataru! Jeg driter i han lille ladafellen, han duden, han pumper opp ballongen derfra. Han driter i en langmarsj, men... Vi må han er greit. Og det... We leave. Bring the prisoners. Jeg synes jo her er hakket verre enn han rød igjen, altså. Ja. Ja. Du her er jo faktisk Mekka Hitler. Han rød var sleip og ekkel, men da var jo bare piler opp noen. Ja, men hun var bare, ja. Walking one, min filia. Ask this one to... Nei. In case walking one returned. This one was to say, at church in Eastern Tanalan, walking one must claim sanctuary. This one tried to protect walking one Minfilia from imperial ones. Forgive this one. Save. No! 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 Nei! Res!
Rest, please! Ja. Senpai, senpai! Du senpai! Ja. Oh. This shindig just got personal. Avenge the cord. For an invalid target for resurrection. Oh. Heads will roll for this, I swear! Cry. Det tok en vending plutselig. Det har liksom skjedd ingenting, føler jeg. Ja. Ikke lenge, og så bare... Plutselig ble det serious. Ja, forresten så... Ja, The Empire, de kommer. Ja. Det er litt sånn Winter is Coming, og så bare, åja, der var vinteren. Ja.